dag har vi veldig mye å takke og be for. Vi har takket for barna, vi har takket for ungdommen, og i dag så takker vi spesielt for alle mødre. La oss be. Kjære Jesus, jeg takker deg for alle mødre i hele verden, og jeg takker deg i dag spesielt for de som står her på plattformen nå. Takk, Herre Jesus, for det de betyr for så mange mennesker. Takk for kjærligheten og omsorgen du har lagt ned i deres hjerte. Og Jesus, jeg bare ber om at i dag skal du velsigne dem på en spesiell måte. Med håp og kraft og utholdenhet og kjærlighet. Og alt det de trenger for å fortsatt være gode mødre for sine barn og alle andre som er i deres nærhet. Herre Jesus, jeg ber at du følger på i deres liv. Og Herre, de dagene det er vanskelig, Herre Jesus, takk at du er ekstra nær, og du bærer. Takk at du alltid